Kjære alle sammen, nåde være med dere, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Hjertelig velkommen til Vardnes i kirke og andakt. Mitt navn Marius Økland, og jeg prest her i kirke. Og i dag har jeg altså med meg to teologistudenter, August og Gunnhild, som skal være med og bidra. Vi starter med å synge en sang, du skal få en dag i morgen. Det var en liten gutt som gikk og gret og var så lei. Han skulle tegne Babylon, men læreren han sa nei. Han ødela hele arket, han var tufsete og dum. Men så hørte han et sus som over furukrona kom. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt sår, med blanke ark og fargestifter til. Og da kan du rette opp alt alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen kveld. Og om du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre suset over furua som sist. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og så var gutten vaksen, og han gikk og var så lei. Han hadde fritt gått jinta si, men jinta husa nei. Og han gret i ville skauen, dette blir min siste dag. Men da kom det over furua, det sommerlinde dag. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og da kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen kveld. Og om du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre suset over furua som sist. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og nå er gutten gift og går og sliter som folket flest, med småbruk opp i åsmarken der kjerringa er hest. Og han syns det blir for lite gjort, og strever titt og trutt, og trøster seg med furusus når dagen blir for slutt. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og da kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen kveld. Og om du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre suset over furua som sist. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Som far har elsket meg, har jeg elsket dere. Bli i min kjærlighet. Hvis dere holder mine bud, blir dere i min kjærlighet, slik jeg har holdt min fars bud og blir i hans kjærlighet. Dette har jeg sagt dere for at min glede kan være i dere, og deres glede kan bli fullkommen. Og dette er mitt bud. Dere skal elske hverandre som jeg
har elsket dere. Slik lyder det hellige evangelium. Som prest så har jeg mange begravelser. Og det er fint, og det oppleves veldig meningsfullt. Noe av det som slår meg i arbeidet med begravelser, det er hvor viktige avdøde sine siste ord ofte er. Ikke nødvendigvis de aller siste ordene, men det som ble sagt de siste dagene. For ofte så viser det seg at de etterlatte trekker fram nettopp denne ene praten, der mor sa at hun hadde fred. Eller noe annet. Noe annet som gjorde at de pårørende skjønte at dette skal gå bra. Dagens evangelium er Jesus sine, eller noen av Jesus sine siste ord til disiplene sine. Og hva er det Jesus har lyst til å si nå, helt på slutten? Jo, det Jesus sier, det er «bli i min kjærlighet». Og så sier han «elsk hverandre som jeg har elsket dere». Det handler om kjærlighet. Det finnes mange mennesker som mener at de har funnet ut hva som er meningen med livet. Stort sett når jeg hører folk som skal si hva de mener er meningen med livet, så tenker jeg at nå tror jeg du bommer litt. Jeg synes fort det blir svada og litt intetsigende. Men det finnes ett sitat om meningen med livet som har truffet meg. Og det er et sitat som kom fra Karsten Isaksen. Karsten Isaksen, han sa at meningen med livet, det er å la seg elske. Kanskje er det sant? Kanskje er meningen med livet å la seg elske? Så kan man jo selvfølgelig spørre seg igjen, ok, hva betyr det da, å la seg elske? Det finnes det sikkert mange svar på igjen. Et svar, tenker jeg, kan være å tro det at gjennom hele livet, uansett hva som skjer, så er vi Herrens hender. Jeg har lyst til å dele en litt personlig fortelling med dere. For noen år siden så satt jeg ved sykesenga til et menneske som sto meg nær. Vi kunne ikke lenger snakke sammen, men vi kunne synge. Så det gjorde vi. Vi sang nettopp «Jeg er i Herrens hender». Vi sang, vi grein om hverandre. «Jeg er i Herrens hender når dødens bud meg når. Mens lyset stilt nedbrenner fra ham jeg hilsen får.» Det ble noen av de siste ordene som ble sagt, eller mer korrekt, sunget mellom oss. Og kanskje er det nettopp dette Karsten Isaksen hadde i tankene, når han sa det at meningen med livet er å la seg elske. Kanskje handler det om å våge å tro at uansett hvor vi er, uansett hva som skjer, ja, så er vi i Herrens hender. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var, er og blir. En sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. La oss synge «Jeg er i Herrens hender». Hver morgen han meg sender,
Det står skrevet i Salmenes bok. For hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. La oss derfor tenne lys for hverandre i tillit til Gud. Vi tenner et lys for hver enkelt som deltar i denne andagsstunden. På institusjon eller i eget hjem. Vi tenner et lys for alle som avhengige av andres hjelp i sin hverdag. Vi tenner et lys for alle som kjenner på bekymring eller frykt for fremtiden. Vi tenner et lys for alle som kjenner på savn etter sine kjære. Vi tenner et lys for familiene våre, alle våre pårørende. Vi tenner et lys for de som hver og en av oss tenker særskilt på i dag. Gud, du ser våre lys. Du kjenner våre tanker. Og du hører våre bønner. La oss i alle ting få leve i ditt lys. Amen. La oss sammen be Herrens bønn. Fader vår, du som er i himmelen. La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da synger vi Kjærlighet fra Gud. Kom i Jesu navn, himlen bringer.
Ta imot velsignelsen. Herren velsigner deg og bevarer deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred. I Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Amen. Vi avslutter med å synge «O Jesus, åpner du mitt øye». Jesus, åpne du mitt øye, så jeg kan se hvor rik jeg er. Jeg har en fader i det høye, som fader om hun for meg bær, som fader om hun for meg bær. Jeg har en bror som ved Guds side vet om min sak og ber for meg. Jeg har en nådestrøm så vide som himlens hvelving strekker seg. Som himlens hvelving strekker seg. Jeg har en talsmann tro i nøden, en trøster og en hjelper god. Jeg har et evig liv i døden, en evig fred. Som Jesus til meg vant. Ei burde jeg da gå og sørge. Jeg er en mektig konges brud. Skjønt tvil og vantro vil meg spørre. Hvor din høy? Jesus Kristus.